Logo da gain me bruker han en passord. Klikk på legg til innhold. Skriv en titel. Skriv inn innhold. Da kan du formatere teksten akkurat som i Word. Markere, gjøre den feit og andre formateringer. Velg hvilken seksjon den skal ligge i. Og velg hvilken kategori, for eksempel nyheter. Vil du at den skal vises på startsida, kan du velge her. Jeg gjør det nå bare for å teste. Starte publiseringa. Du kan når den skal avslutte publiseringa. For eksempel hvis du vil at denne artikkelen her skal forsvinne om 2 dager, så velger du bare om 2 dager. Og så trykker du bare på lagre. Ser på startsida her nå, så er den publisert.